Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er det lørdag, og vi er tilbake med Among the Sleep. Det er super lenge siden nå, men jeg er i alle fall klar til å spille mer Among the Sleep. Så yes, i forrige episode så var vi alle på en sånn lekeplass, men vi kom oss endelig tilbake. Vi fikk, tror jeg noe. Jeg vet ikke, jeg tror i alle fall vi ikke fikk noe, men den er grei. Skal vi se her nå, du vil kanskje bli med. Kanskje du skal se på ryggen min. Det skal jeg få lov til, vet du. Skal vi se, så det er noen sånn par minner vi skal prøve å finne igjen, rett og slett. Skal vi se nå. Så det er supert. Ja. For dem som ikke følger med på Magnus Slip-serien, så må dere gjøre det. Det er en superspennende serie. I alle fall, vi skal prøve å finne mora vår i spillet her nå. Så det kan bli veldig spennende. Skal vi se nå. Oi! Bare lukke døra, ok. Ja vel. Oi! Ja, og mora mi selvfølgelig. Det er viktig. Det er viktigst. Hun er så bekymret for deg. Ja, det tror jeg også. Ok, men vi har en sånn spillerlås. Skal vi se hvordan... Du og jeg, vi skal finne ut av dette. Du skal kaste den her inn her. Jeg vet at vi kan klare det. Ja, Teddy. Jeg vet at vi kan klare det vi også. Skal vi se her nå. Ja, jeg vet hva jeg skal gjøre, Teddy. Ok, skal vi se. Skal jeg lukke igjen og lukke her? Oi, det var tungt. Sånn, og så må vi i alle fall skru igjen det her. Må vi gjøre. Så får vi fart i de godstakene her. Skal vi se her nå. Supert. Der vet du, sånn. Og så går det og så åpner en ny portal. Så når vi ser her, så er fire sånne rør her. Så trykker han på knappen her. Oi, nå åpner det seg et minne her. Jeg er veldig spennende på å se. Hun høres mer tydelig nå, synes du ikke det? Jo, hun høres mye mer tydelig ut nå. Kanskje da vil du hoppe ry... Nei, du kan hoppe ryggen min nå, Teddy. Det kan du gjøre. Du-ru-ru, ai-ai-ai-ai-ai-buff, ai-ai-ai-ai-buff-buff, ai-ai-ai-ai-buff. Ok, jeg skal se, så hopper vi rett ned i tunnet her. Supert, det er supert. Skal vi se, lov det. Skal vi se, kanskje noen store greier som skjer nå. Kanskje noen virkelig store greier. Oi, der er vi tilbake. Supert, og hvor er vi nå, tror du? Vi er i et hus. Vi er i et hus. Hvor du finner en del drikke og sånn. Ok. Skal vi se her nå. Vi har en del ting her nå. Vi skal åpne døra, skal vi gjøre. Oi. Et skummelt hus er vi kanskje. Jeg tror kanskje vi er i et skummelt hus, for her skjer det i alle fall at det er Teres som har liksom... Hvor er vi? Bra spørsmål, jeg har ingen anelse på hvor vi er. Skal vi se nå, slips, det kan vi ikke ta og gjøre noe med. Lenestolen og sånn, det går heller ikke. Det kan vi faktisk ta med, kanskje vi skal gjøre det. Bortover. Men jeg er litt mer spent egentlig på hva det her er, ass. Ja, det skal vi se, vi må kanskje ta med, nei, kanskje det går fint, siden her er åpen, ser det som. Ok, tror vi kan gjøre det. Skal vi se. Oh, såpass, det her var svært jo. Åh, se på det her, folkens. Se på det her. Dette var kult, ass. Tegninger og... Kult. Det er godt, vet du. Hør skjønner. Oi! Det ser ut som vi må fullføre et puslespill. Aha, så hvordan kommer vi oss til puslespillet? Kan vi klatre under, kan vi klatre over, hva kan vi gjøre for å komme oss videre, skal vi se. Par puslespillbiter, må vi finne. Og dem er gjemt her, ser jeg. Ok, så vi må finne dem i rommet, med andre ord. Jeg tror også det er noe som jeg har laget en gang. Det er altså karakteren min, da. Kanskje ligger oppe i skuffa da, til... Ja, det kan godt være. Skal vi se her nå. Ok, vi har en del her, den skal sikkert der. Supert, og da forsvinner... Aha, ok, så det er sånn du gjør det, altså. Skal vi hoppe over, jeg. For en snør tanke. Nei, men det måtte ikke. Ok, vi fortsetter. Skal vi se hva som gjemmer seg bak her. Oi. Åh, shit, se her. Dette var kult. Dette var kult. Kanskje det er en flere minner som kommer nå? Hæ.
Gjemmer ikke seg vel noe puslespill her. Det tyder jeg gjør. Vann og greier, ja. Oi! Det er vann. Den der gikk under meg. Det ser jeg nå. Nå skal jeg tydeligvis inn her. Skal tydeligvis inn her i den mørke, skumle tønna her. Hva skjer nå? Da går vi rundt den. Ok, kanskje vi gjør sånn her da. Sånn er det. Klatre opp her. Så klatre opp her. Og så klatre opp her. Ok, så det er sånn det skal gjøre da, så trenger jeg ikke gå opp der. Ok, den er jeg. Skjønner jeg opp med vinduet her også. Åh, såpass, det blir her vi vil. Oi, der tror jeg skjer noe i sjøen. Nå bobler noe slag. Nå bobler, ser du som det. Ok, men også at vi fortsetter. Vi fortsetter inn i slottet, eller huset, eller hva det er. Det her var veldig spennende, jo. Det her var egentlig ganske spennende. Oi, det må du regne med. Sånn. Kanskje da må vi begynne å krype over, du. Her får vi en del til. Supert. Herlig. Det var egentlig litt artig. Hvor er vi av nå, egentlig? Her skal vi i hvert fall ikke, ja. Vi må bruke Teddy her nå. Skal vi se om vi får lyst opp her. Må vi sikkert tilbake nå? Nei, det må vi ikke. Vi skal opp her. Vi skal opp her, vet du. Det er egentlig litt sånn artig vi er egentlig på hvordan det spillet her er laget. Det må jeg virkelig si. Jeg synes det er litt artig hvordan de må lage spillet og sånn. Jeg synes det er litt seriøst, så må vi bare hoppe rett ned her. Hvor vi kommer fra, skal du si. Det må vi til. Så er vi på vei tilbake. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Springer vi bare tilbake med en gang vi. Gjør vi. Opp, hopper vi. Nei, ok, det gikk ikke. Nesten, det var i hvert fall nærme da. Men uansett, yes, vi i alle fall fikk et puslebitstykke. Vet du, det må jo være noen. Skjer, der er boblene igjen. Jeg skjønner ikke hva boblene gjør der. Jeg skjønner virkelig ikke hva boblene gjør der. Jeg skjønner ikke. Ja, ja, for sånn får det bare være. Vi har fått tak i en puslebit, puslebrikkebit, ja. Så for, sånn får det bare, rett og slett bare være. Skal vi se her nå, vi mangler sikkert ett til her nå, så får vi til å låse opp det der minnet. Oi, au. Nei, det er det vi skal gjøre. Nå er det en igjen, en puslebrikk igjen, så forsvinner alt det her. Alt de røttene her. Åh, ok, så er det en dame som hjelper med noe vann, og drikker det, og blir en heks. Ok. Ok. Det gjør meg egentlig bare mer skremt. Det gjør meg egentlig bare mer skremt. Her ser det som om det ligger blod også. Litt usikker. Ok, det, ja vel, bare åpne døra for meg nå. Bare åpne døra for meg nå. Bare åpne døra for meg nå. Det er jo fint. Kan vi se da, må vi inn i ventilasjonslegget her også. Skal vi se hva som gjemmer seg her nå. Whoop. Whoop, whoop. Åh! Oh! Dæven, det var bare støvla. Åh! Oh! Herregud, hvorfor gjør han der? Men du! Den der, når vi så dere bildene, så så vi at hun ble sånn heks. Var ikke den der heksa vi så også da. På starten i spillet. Det var i alle fall noe lignende i alle fall, at det var et eller annet heks. Som kom opp og skremte meg. Det husker jeg, altså. Det var noe sånt. Det var det. Prøver egentlig bare å holde meg stille. Der, se der, se der. Jeg har sittet der en heksa. Det er denne heksa som vi snakket om, og det var brønna. Det er hun der, skjønt. Det er hun der. Det er hun der som det er noe mystisk med. Det er det, ass. Vi må være sikkert under her også. Men jeg er jo ikke så veldig gira egentlig på å gå etter denne heksa, da. Eller hva ender jeg på?
Her kan vi ikke, vi må fortsette her da, ok. Men jeg er ikke så veldig gira på å gå etter. Åh, dæven. Der har vi brikken igjen. Kanskje jeg kan dreve inn her da. Kan gjøre det her da. Det er altså, der fikk jeg taket på. Der fikk jeg taket på. Herlig. Jeg må faktisk dreie musa mi rundt sånn her, sånn. Og datamusa, og dreie den rundt sånn her, sånn. Det er artig. Takk. Takk. Supert. Inn i skogen til kjæringa. Sånn sier vi, vet du. Åja, men, åja, sånn, der da, der, herlig. Vi skal inn i skogen til heksa. Skogen til heksa. Og her er vi hennes verden, det tenker jeg meg. Der ja. Der ja. Kan vi se noe som står skjønt da? Det var litt at han forsvant jo bare plutselig. Heh. Ok, hun bare er redd til, hvis du. Sikkert redd for meg, vet du. Sikkert redd for meg. Sikkert redd for liten baby. Det er strategiskinen min, vet du. Det er teorien min. Hun var sikkert redd for meg, vet du. Sikkert, ja. Jeg ser ikke noen andre forklaringer på det. Helt og slett. Skal vi se her nå. Hvor mye er jeg fortsatt, da? Om vi skal... Oi! Søren ass, hva er det der for noe? Nå skal vi tydeligvis spenne til noen sånn hus med en brygge av et noe slag. Vi kryper inn vi. Kom igjen, pass deg glad. Der. Oi, shit. Det er en nøkkel da. Rolig. Skal vi se her nå. Her er det der heksa. Den knusses ikke. Ok. Skal vi se da. Nå har jeg begynt å tenke litt av denne her. Vi skal sikkert, eller jeg skal sikkert gjøre sånn. Sikkert opp på boksen her, og så skal jeg sikkert videre oppover. Her sånn. Herlig. Det går jo ganske bra det her. Og så tar jeg med nøkkelen. Det er jo tøy. Herlig. Her kan vi kanskje ikke gjøre sånn mye. Du har svære hender, altså. Svære føtter. Kan jeg skal følge etter, du? Det skal jeg ikke, for hun forsvant i sjøen. Et sjøudyreheks, rett og slett. Ok, hun tok meg, dødda. Jeg død. Ok, så jeg skal ikke komme i kontakt med hun altså. Jeg skal ikke ta og komme i kontakt med hun. Ok. Da forstår jeg det. Jeg skal ikke ta og hilse på hun for å si sånn. Andre ord. Det er det. Skal vi se da, her er en mer gjerde, ok, så det, vi skulle hit altså, vi skulle hit. Vi skulle ikke opp der hvor andre plassen var. For der går det ut, så jeg. Skal vi se da, må vi videre oppover her. Må ikke hun komme altså. Nei, det er ikke! Det der var jumpscare. Herregud, det der var jumpscare, hun var ikke bak meg. Hun var ikke bak meg første gang igjen, men hun var bak meg andre gang igjen. Herregud. Jesus, det var litt sånn slender jo. Ok, skjønn da. Nå springer vi, vi springer. Ok, raska på, baby. Kom igjen da. Raska på.
kravle så fort du kan. Pace, baby, pace. Spring, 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 spring. Heia, heia. Heia, heia. Vet du, en ting som jeg hater når det kommer et spill sånn. Når du lager lyd eller musikk som begynner sakte å reise for fortere og nærmere kommer. Det hater jeg, ass. Det er så ille. Da stresser jeg som bare det. Jeg prøver å unngå stress, men jeg går ut, ass. Synes jeg, det er sikkert hun som jeg bobler av, vet du. Det er sikkert det. Jeg tør ikke å sjekke, vet du. Det må sikkert være, vet du. Jeg vet ikke hjemme, jeg har ingen anelse. Jeg får bare raska på, egentlig, og bare skynde meg og bare komme meg langt vekk herifra. For det her er nesten skummelt. Det er hun, vet du. Det er hun, vet du. Det er hun som er bobler av. Det er hun som følger av, vet du. Å, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ah, spring! Spring, spring! Hvor skal vi nå? Skal jeg sikkert? Hvor skal vi? Nei, hvor kommer jeg? Hvor kommer jeg? Ikke kom nærmere! Og safe. Og safe. Herlig. Ok, så vi tydeligvis var død, altså. Hun tok oss, det skal jeg ikke gjøre. Nå har jeg fått litt lærepoeng for det, da vet jeg at jeg ikke skal gjøre det. Skal vi se. Så har du et bilde her, vet du. Supert, det er stille. La oss se her nå, hva er det her for noe? Nei. Og så er det igjen hun, tydeligvis. Spesielt. Jeg bare venter på, men nå kommer jeg et eller annet, altså. Det må komme noe et eller annet nå, at du kommer sikkert en eller annen plassen her nå. Skal vi se, det høres ut som hun kommer, altså. Ikke ta meg. Du så meg garantert, men det er liksom det sånn spillet, ass. Det er artig. Sånn, herlig. Ned her, og så... Det er det neste minnet, det er, vet du. Det er neste minnet på å finne mora. Det er boken din. Vel. De hadde ikke boret dypt før de hørte regnet falt. Skynd dere, klatre ut, ellers går det galt. Ser du? Kaninen klatrer ut av hullet. Så det er sånn spill hvor du skal finne en del minner. Spennende, spennende, interessant, interessant, interessant. Nei, det var egentlig ganske artig, jeg har skjedd egentlig. Det var egentlig ganske artig spill, det var det. Åh, så kult, så kult. Så kult. Jeg vet, så er vi tilbake her. Så du, jeg må si tusen takk for å stå på episoden her. Jeg håper virkelig at du er likt at vi er tilbake med Mondo Sleep. Så ta oss, legge igjen en like, ta oss og kommenter, ta oss ned, ta oss og abonner. Så får du ha en riktig god dag videre, så får du kose deg virkelig masse i dag. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.